Guttehyrdens lagførerskole på Leira i Valdres får besøk av ungdomsføreren, minister Aksel Stang, ministeren for kirke- og undervisningsdepartementet Skanke og stabsleder Tidemann Ruud. Dette er det første kurs i Guttehyrden til utdannelse av lagførere. Guttene var delt i flere grupper og viste gjestene sin duelighet i flere grener, blant annet i teltslagning, opplivningsforsøk, førstehjelp og øvelse i å kaste livline.